Tanken på å kunne gjøre en stor interesse til en jobb er det som motiverer meg aller mest. Jeg liker å sammenligne det å skape musikk som en måte å male et bilde på, men bare med akkorder og lyder, tekst. Helt fra jeg var liten jente, så har jeg alltid likt å nynne fram melodier og egentlig skrive musikk uten at jeg var klar over det selv. Det tok veldig lang tid før jeg skjønte at jeg kunne ta disse melodiene og så lage de om til enkelte låter. Da er det jo veldig spennende å høre hva andre musikere kan tilføre mye låter og mye musikk. Når jeg da fikk tilbakemelding om at det var bra, så da ble jeg jo helt i hundre, liksom. Og det var da jeg ble virkelig inspirert til å fortsette med det jeg driver på med. Og det er jo mye jobb, og jeg får mye motivasjon og inspirasjon av dette miljøet. Det som er så fint med å studere låtskriving, at det står veldig fritt å jobbe med akkurat den typen musikk du har lyst til å jobbe med. Og for min del så har nok det kanskje vært den viktigste grunnen til at jeg har hatt lyst til å komme hit. For her har du virkelig muligheten til å bruke tida og energien din på å jobbe med å utvikle ditt eget uttrykk. Og det som er så fint med å være utøvende musiker på en sånn plass som dette, er at du har utrolig flinke medelever. Og som låtskriver så gjør jo det at de blir en veldig stor del av det du lager, da. For dem du har med å spille med vil jo alltid ha en veldig stor rolle i hvordan det ferdige produktet blir.